Hav Eiendom jo, som vi har sett, et heleid datterselskap av Oslo Havn, som igjen da eid av Oslo kommune. Så Hav Eiendom får ikke gjort noe med hverken Parismål eller FNs bærekraftmål eller smultrik økonomien på grunnlig kaja uten støtte og samtykke fra Oslo Havn, og til syvende og siste rådhuset da. Men denne støtten ser det ut som de har. Espen Dag Rydland, han seksjonsleder i plan og miljø i Oslo Havn, og han her for å snakke om bærekraft og samfunnsansvar og havna som en del av byen. Så vær så god. Jeg heter Espen og kommer fra Oslo Havn. Og når jeg ser litt utover her nå, så skjønner jeg at det har tatt litt lengre tid enn jeg hadde trengt, eller tenkt, og kanskje trengt også. Og jeg begynner å bli litt sliten, så tenkte jeg litt sånn, stakkars dere, så skal dere høre på meg. Og da kom jeg på en liten historie som jeg fikk av Bjørn Tore Godal, som var utenriksminister. Han var gift med Gro Balas, og hun var på den tiden finansbyråd i Oslo. Veldig profilert og diskutert. Og han satt da i Gro Harlem Brundtlands regjering. Han skulle inn på Stortinget til spørretimen, og han hadde det litt travelt, og så sto det en kar der, og som tok taken i armen sånn, og så sa han, stakkars deg. Bjørn Tore Godal skjønte ikke helt. Og så sa han det en gang til, stakkars deg. Og så sa Bjørn Tore Godal at, vet du, jeg har det litt travelt, for jeg skal inn og svare i Stortinget, så jeg tror jeg må gå, hva er det du mener? Stakkars deg. Gro på jobben, og gro hjemme. Og jeg tenkte litt dere nå også, stakkars dere. Men jeg skal prøve å være relativt raskt. Jeg skal si litt grann om Oslo Havns rolle for å skape en bærekraftig by. Og ofte så pleier jeg å si at Oslo Havn står på fire bein. Det ene er den tunge havnevirksomheten som vi har i Sydhavna, Sjusjøya, Ormsund, Kongshavn. Den andre det er utenlandsfergene med Kielferga på Hjortnes og danskebåtene på Vippetangen. Så er det de historiske kaiene som vi ansvarer for, under Akershus festning på Vippetangen og rådhusbryggene. Og til slutt, men ikke minst, byutvikling. Oslo Havn har jo drevet havnevirksomhet i Oslo i mange hundre år, og det har ligget sentralt i byen, og så bestemte man seg blant annet gjennom Fjordbyplanen i 2008 at den tunge havnevirksomheten skulle ut, og en skulle transformere til by. Og da satt Oslo Havn igjen med store arealer og veldig høye forventninger. Og som dere har hørt, en av de raske tiltakene en gjorde når en kom til Bjørvika og skulle utvikle der, det var jo å etablere Hav Eiendom, som bygget opp et miljø som kan byutvikling og bygging. Når det gjelder miljø og bærekraft i Oslo Havn, så tenker jeg at det er liksom tre knaggere henger det på. For det første så skal vi sørge for at skipsfarten og havnevirksomheten blir miljøvennlig. For det andre, vi bygger veldig mye selv, så må vi sørge for at det vi selv gjør er bærekraftig. Vi stenger veldig strenge krav, og vi har veldig høye ambisjoner. Og sist, men ikke minst, så er det at vi skal bidra da aktivt til bærekraftig byutvikling. I dag har det vært, eller så er tema Grønlia, og etter Grønlia så kommer Filipstad. Filipstad ligger litt etter, men ikke så mye. Områdereguleringen er allerede vedtatt, og derfor så velger jeg nå, selv om jeg vanligvis begynner å snakke om den tunge havnevirksomheten når jeg presenterer Oslo Havn, så velger jeg å starte med byutviklingen nå. Vi jobber blant annet med oppdateret kvalitetsprogram, sånn at Filipstad skal bli et forbilde når det gjelder miljøvennlig og bærekraftig byutvikling. Og når vi ser alle de høye tankene og alt det arbeidet som gjøres på Grønlia, så tenker vi at her er det mye å ta med seg videre til Filipstad. Og derfor så ønsker Oslo Havn at det er Hav Eiendom som skal stå for vår jobb, vår transformasjon av Filipstad fra havn til by. Bare noen korte illustrasjoner. Det skal gjøres tilgjengelig. Vi jobber mye med sosial bærekraft. Jeg har fått beskjed om å prøve å være veldig rask. Det skal jeg være. Skal vi se, da går jeg tilbake igjen bare. Så snakket jeg litt om det historiske. Og jeg bare stopper kort opp ved det, fordi det er et stort ansvar vi har i forhold til byen. Og det handler om å ta vare på de historiske sporene. Og det handler om å gjenbruke. Og
et av bildene her, nede til venstre, det alibygget, kaffebygget på Filipstad. Kaffeproduksjonen akkurat nå flyttet ut, og vi overtar bygget. Vi ønsker at det skal bli et forbildeprosjekt, og kanskje et fyrtårn for utviklingen på Filipstad. Det skal transformeres. Så det en sterk sammenheng mellom byutviklingen og havneutviklingen. Det slik at det vi tjener på å utvikle by, det vil si når vi selger eiendom, når vi utvikler eiendom, det brukes til å utvikle havneinfrastrukturen. Det har vært hele tanken. Og når vi utvikler ny og bærekraftig havneinfrastruktur i Sydhavna, så når Oslo miljømålene sine. Det satt veldig høye mål i forhold til å få transport over fra vei til sjø, og å gjøre den transporten som nå skjer på sjø, miljøvennlig. Dette bare et bilde som viser når man ble enige om lokket på E18, som var en forutsetning for å komme i gang på Filipstad, og dermed også få utløst de verdiene som ligger der, og denne kjeden fram mot Oslos miljømål. Fjordbyplanen sa at den tunge havnevirksomheten skulle flyttes til Sydhavna. Det likevel en bynær havn, og det veldig viktig for oss. At havna ikke blir presset ut, men at vi gis levevilkår, så vi kan fortsette å være nær byen. Jeg tenker, den bananen som du hadde på frokostblandinga di, den elektriske sykkelen du kanskje kom med hit, eller den fine kjolen som Heidi kan representere, som du har på deg i dag, det kom antageligvis inn til Sydhavna. Og da ser vi hvor kort avstanden for å frakte det dit det skal brukes. Og når vi vet også, som Kjell har sagt i dag, at hvis vi utvikler denne havna og kan ta imot enda mer varer og gods, så kan vi avlaste veiene våre betraktelig. Vi vet at et skip det kan ta 400 semitrailere som tilsvarer 10 kilometer kø. Og da skjønner vi at havnevirksomhet i seg selv miljøvennlig og bærekraftig. Så vi må øke sjøtransporten. Og det bynære har jeg lyst til å eksemplifisere med dette hullet fra regjeringskvartalet. Her det tatt ut store masser, kjøres ned til havna, sorteres, noe kan gjenbrukes, skipes ut, kort avstand. Så kommer alt en skal bygge her. Det skal mye betong til her, mye sement, mye sand, fraktes inn til havna, 2 kilometer opp til der det skal bygges. Alternativet at det fraktes på vei, blandes opp på Romerike og kjøres i trailer inn til byen. Så bynær havn viktig. Og så må vi feie for egen dør. Vi nødt til å jobbe med våre egne utslipp, og der har vi kommet langt, og vi må jobbe sammen med aktørene, fordi at det mange aktører i Sydhavna. Vi jobber nå med å få landstrøm. Nå kommer det landstrøm til sementskipene i høst. Det et prosjekt som vi har jobbet lenge med. Vi jobber med landstrøm til alle de andre segmentene. Vi kan tilby biodrivstoff nå til alle som i havna. Vi jobber også for å få ladeinfrastruktur, sånn at man kan lade bilene i havna og kjøre utslippsfritt ut i byen. Vi har elektriske kraner, og vi har elektriske kjøretøyer. Så skal jeg gå raskt over. Her ser vi Oslo Havns egne kjøretøy. Båten som plukker søppel i havnebassenget hele elektrisk, og vi har bare elektriske biler. Når vi begynte med landstrøm, så tenker vi at da må vi først ta de lavthengende fruktene. Hva som gir størst effekt for byen? Og da begynte vi med utenlandsfergene. Alle utenlandsfergene de går nå på landstrøm, og de ligger nå på landstrøm. Og vi så veldig godt effekten nå når covid kom, og de måtte ligge lenge. Da lå de uten å slippe ut noe CO2. Og så har vi jo nødt til å vise at vi lever som vi lærer. Vi har et veldig spennende bygg som heter Skur 38, som var tidligere lager for Amerikalinjen, hvor vi har hatt vårt hovedkvarter fra 1987. Det
måtte rehabiliteres nå, og det var store utfordringer knyttet til det som et verneverdig bygg. Da tenkte vi, ok, nå må vi gå foran og vise vei. Og en av de tingene vi gjorde var at vi tenkte at vi må teste ut noe nytt sånn at andre også kan lære av oss. Dette et bilde som viser når de støper betongen i SKU 38, og det leire i betongen for å få ned CO2-avtrykket betydelig. Og vi stolt over å kunne si at dette bygget når det står ferdig neste vår, det et FutureBuilt-prosjekt, og det vil bli BREEAM Excellent sertifisert. Så her følger teori og lære praksis. Sånn, jeg tror vi bare skal gå litt raskt videre. Jeg har lyst til å avslutte med dette bildet for å vise at by og havn kan leve godt sammen. Og det vi tenker at en by og en havn, det gir en bærekraftig by.